4 Vietnam Airlines flyvertinner og ruten til mer enn 11 kilogram narkotika. Gruppen av flyvertinner hevdet at de hadde mottatt varer fra Frankrike til Vietnam for å få en lønn på over 10 millioner dong, og brast i gråt da de fant ut at det var et stoff, nøye gjemt, i flere av tankremtubet. Drug Crime Investigation Department, PC-04, Ho Chi Minh City Police, holder kriminelt forvaring, 4 flyvertinner fra Vietnam Airlines inkludert, Nguyen Tan Thuy, Dang Puong Van, Tran Thi Thuong An og Vo Thu Quynh, for å ta vitnesbyrd, undersøke saken om overføring av mer enn 11 kilogram narkotika fra Frankrike til Vietnam. Informasjonskilden sa at det gjennom undersøkelsen klart ble fastslått at bevismengden på 8400 gram tabletter og 3080 gram hvitt pulver, totalt mer enn 11 kilogram, alle var narkotika. Frem til nå har Ho Chi Minh byens politi, i samarbeid med Ho Chi Minh byens tollavdeling og relaterte enheter, tatt detaljerte uttalelser fra 4 kvinnelige flyvertinner og avklart ruten for mer enn 11 kilogram narkotika. Politiet fokuserer imidlertid på å verifisere og etterforske vitneforklaringene til 4 flyvertinner og relaterte personer og spore mottakeren i Vietnam for å avklare sakens natur. Saken ble oppdaget om morgenen den 16. mars av Import Bagage Procedures Team, Tan Son Nat Customs Branch, under Ho Chi Minh City Customs Department, under skanning av bagasjen til flybesetningen. Flynummer VN-10 fra flyplassen Paris Charles de Gaulle, Frankrike, til Tan Son Nat flyplass, HCMC. Mr. Nguyen Hun Giep, visedirektør, tollavdelingen, Ho Chi Minh-byen, sa tollstyrken, som har faglig kompetanse og spesialutstyr for bagasjekontroll, av mannskapet. Umiddelbart etter det rapporterte denne enheten til lederne av tollavdelingen, Ho Chi Minh-byen, for å mobilisere profesjonelle team til å delta og koordinere med Department of Investigation, Drug Crime, PC-04, Public Security Police Department, Ho Chi Minh City, Bureau of Investigation, Drug Crime, C4, Ministry of Public Security og politistasjon, grenseporten til Tan Son Nhat International Airport, under Immigration Department, Ministry of Public Security Security, for å sjekke. Nøkkelen for gruppe på 4 kvinnelige flyvertinner. Dermed ble totalt mer enn 11 kilogram medikamenter, i tablettform og pulverform, oppdaget, delikat skjult i tankremesker, i bagasjen til alle de 4 flyvertinnene. Informasjon fra styrken på stedet, ved søk, sa at 4 kvinnelige flyvertinner samarbeidet og ikke reagerte. Alle disse 4 personene uttrykte overraskelse, sjokk og tårer da de hørte meldingen inne i tannbørsteboksene i bagasjen deres, alle narkotika. 4 flyvertinner sa, i Frankrike godtok de en forespørsel fra en person, ukjent bakgrunn, om å overføre en mengde varer til Vietnam for familiemedlemmer, og fikk utbetalt mer enn 10 millioner dong. Da de mottok varene, som er tankremesker, merket de ikke noe uvanlig, så de godtok leveringen. Disse flyvertinnene erklærte også at leveringssiden i Frankrike informerte om at, når de ankom Vietnam, ville noen kontakte dem for å motta varene. Gruppen på 4 kvinnelige flyvertinner, koordinert av sjefste flyvertinnen, Nguyen Tan Thuy, delte opp antall varer, som var bokser med tannkrem, for å legge i kofferten til hver person. Disse bagasjene passerte gjennom flyplasssikkerheten i Frankrike, men akkurat ankommet Tan Son Nhat Internasjonale Lufthavn, Ho Chi Minh-byen, ble de oppdaget. Hvordan ble 4 flyvertinner fra Vietnam Airlines, narkotikahandlere, oppdaget? I bagasjen til 4 flyvertinner fra Vietnam Airlines fant myndighetene 8400 gram tabletter og 2080 gram pulveriserte narkotiske stoffer. Ifølge tollavdelingen, Ho Chi Minh-byen, ble saken oppdaget av prosedyreteamet for importbagasje, Tan Son Nhat tollavdeling, da de utførte inspeksjon og screening. 4 personer tilhører Vietnam Airlines, inkludert flyvertinne Nguyen Tan Thuy og 3 flyvertinner, Vo Thu Quynh, Tran Thi Thuong An og Dang Puong Van. Sjekk bagasjen til 4 flyvertinner,
Hver flyvertinne har med seg to håndbagasjer, eller en innsjekket bagasje. I bagasjen til hovedflyvertinnen, Nguyen Thanh Thuy, er det to kofferter, som inneholder personlige klær. En koffert inne inneholder 43 esker med tannkrem, inkludert 31 esker, som inneholder grå tabletter, med en totalvekt på 2,18 kilogram, og 12 esker, som inneholder hvitt pulver, med en totalvekt på 1 kilogram. Flyvertinne Wu Tuquan bærer på to kofferter, en koffert som inneholder klærne til sjefstevertinnen, Nguyen Thanh Thuy. En koffert inneholder 43 bokser med tannkrem, inni er det hvite tabletter, og pulver, tilsvarende vekten som Thuy gjemte i bagasjen nevnt ovenfor. I bagasjen til flyvertinnen, Tran Thi Thuong Van, oppdaget tollvesenet, inneholdende 780 gram grå tabletter. Når det gjelder flyvertinnen, Dang Van Puong, er det i tillegg til to kofferter, som inneholder klær og personlige eiendeler, også en koffert inneholder 2020 gram grå tabletter og 2000 gram hvitt pulver. Alle grå tabletter og hvitt pulver, beslaglagt i kabinbesetningens bagasje som ovenfor, tok funksjonsstyrkene prøver for hurtig testing. Testresultater, alle har positive reaksjoner, med reagenser av kokain, ketamin. I samarbeid med myndighetene ble sjefstevertinnen, Nguyen Thanh Thuy, og tre kvinnelige flyvertinner sjokkert og overrasket over hendelsen. De vitnet alle om at en ukjent person henvendte seg mens de var i Frankrike, ba gruppen om å frakte noen varer tilbake til landet og betalte 10 millioner dong. Gruppen av kvinnelige flyvertinner åpnet noen bokser for å sjekke det ut, fant ut at det var vanlig tannkrem, så de mottok varene. Gruppen av kvinnelige flyvertinner erklærte også at mottaken var i Ho Chi Minh-byen når varene ble sendt tilbake til landet. Tidligere har tollavdelingen, Ho Chi Minh-byen, instruert Tan Son Na tollvesenet til å fokusere på å kontrollere folk med hyppige reisefrekvenser, spesielt nøkkelruter fra Europa, USA og Japan. Korea også videre, for å skjerme, sjekke med fokus. Fagene har endret seg fra de utenfor samfunnet med kompliserte relasjoner, sammensetningen er utenlandske gjester, vietnamesere, turister også videre. Til nå har en ny gruppe mennesker dukket opp, som er flyvertinner. Dette er målgruppen, har en stabil jobb, har juridisk bevissthet, men deltar fortsatt i ulovlig transport av narkotika. Derfor møter ledelse, screening og klassifisering av gjenstander som skal bekjempes alltid mange vanskeligheter. Hendelsen ved å oppdage fire flyvertinner fra Vietnam Airlines, som tok med seg mer enn 11 kilogram innreise til landet, er under kontroll og oppmerksomhet fra tollstyrken, sa en representant for tollavdelingen i Ho Chi Minh-byen om det. Umiddelbart og etter å ha oppdaget saken, mottok Drug Crime Investigation Police Department, PC-04, politiet, Ho Chi Minh City, folk, sammen med utstillinger, for å utvide etterforskningen. For øyeblikket identifiserer politiet mottakeren av varene ovenfor, i Vietnam, for å arrestere. Ifølge tollavdelingen, Ho Chi Minh-byen, fra begynnelsen av 2023 til nå, på Tan Son Na Internasjonale Lufthavn, har det blitt oppdaget 44 tilfeller av overtredelser innen tollområdet, inkludert 8 arrestasjoner og overtredelser narkotikalovbrudd, med utstillinger CA 15 kilogram metamfetamin. Hva venter fire flyvertinner fra Vietnam Airlines med narkotika? Ifølge advokaten, hvis flyvertinnene vet at det er et stoff i tannkremtubene, vil de bli håndtert kriminelt, med den maksimale strafferammen er 20 års fengsel, livsvarig fengsel eller dødsstraff. I henhold til antall medikamenter er spesielt stort. Som rapportert av Vietnam.net oppdaget myndighetene at det var 8400 gram tabletter og 2080 gram pulveriserte stoffer i bagasjen til fire flyvertinner tilhørende Vietnam Airlines. De inkluderer hovedflyvertinnen, Nguyen Thanh Thuy, og tre vertinner, Wu Tuquan, Tran Thi Thuong Van og Dang Puong Van. I samarbeid med myndighetene ble fire flyvertinner sjokkert og overrasket over hendelsen. Alle fire vitnet, mens en ukjent person i Frankrike henvendte seg, ba gruppen om å bære noen varer hjem,
og betalte 10 millioner dong. Gruppen med kvinnelige flyvertinner åpnet noen bokser for å sjekke det ut, fant ut at det var vanlig tannkrem, så de mottok varene. For tiden har narkotikakriminalitet setter forskningspolitiet, PC-04, politiet, Ho Chi Minh-byen mottatt folk, sammen med utstillinger, for å utvide etterforskningen. Ifølge doktor advokat Dang Van Kuong er handlingen med ulovlig transport av narkotika et brudd på loven, men personen som utfører handlingen med ulovlig transport av narkotika kan bare straffeforfølges, hvis personen vet godt, er dette narkotisk. I tilfelle myndighetene ikke kan bevise at disse menneskene vet at disse tannbørstene er narkotiske stoffer, er det ikke nok bevis til å håndtere dem kriminelt. Historien om flyvertinner som bryter loven, smugling, er ikke lenger en sjelden ting. Historien om flyvertinner, som ble funnet og transportere narkotika ulovlig, er imidlertid enestående. Derfor må myndighetene avklare, for å håndtere rett person, rett forbrytelse, loven, ikke fordommer feil, og heller ikke gå glipp av forbrytelsen. Advokat Dang Van Kuong analyserte, i henhold til loven, forbrytelsen av ulovlig transport av narkotika, feilaktig, med direkte hensikt. Det vil si at den som begår en forbrytelse må vite at hans eller hennes oppførsel er farlig for samfunnet, men likevel begår den med vilje, og vil at konsekvensene skal skje. Hvis flyvertinne, kjent i tannkremtubene, er narkotika, vil de bli straffet behandlet med den maksimale strafferammen, 20 års fengsel, livsvarig fengsel, eller død, etter antall narkotika, er spesielt stort. Når det gjelder saken om de kvinnelige flyvertinnene, som ikke visste at tannkremtubene, som ble fraktet til Vietnam inneholdt narkotika, var det ikke nok grunnlag for å håndtere dem kriminelt. Mr. Dang Van Kuong sa at CQD vil foreta kriminell internering for flyvertinnene som bærer narkotika, for å klargjøre hvordan transporten av denne tannkremen gjøres, hvem som er avsender, hvem er mottaken, og hvor mye frakten koster. Å bevise at flyvertinnene vet om dette er narkotika, eller ikke er påtalemyndighetens ansvar. Byrået som gjennomfører saksgangen vil basere seg på atferdsutviklingen, bevissthetsnivået, karakteristikkene til slektningene, forholdet til disse flyvertinnene, og andre relevante omstendigheter, for å fastslå disse vertinnene, vet de at dette er et stoff eller ikke. Ifølge advokaten har prosedyremyndigheten ansvaret for å bevise forbrytelsen, og i henhold til prinsippet, om uskyldspresumsjon er en person kun skyldig, når det foreligger en dom om skyld, rettskraftig av retten. Tilståelsesmessige vitneforklaringer skal ikke anses som belastende bevis, dersom det er i strid med andre dokumentbevis for å gjenspeile objektive fakta. Derfor, om disse flyvertinnene innrømmer at dette er et stoff eller ikke, er ikke et viktig spørsmål. Selv når det gjaldt disse flyvertinnene, som innrømmet at de visste at dette var et stoff, men dette innholdet stemte ikke overens med omstendighetene rundt hendelsen, kunne de ikke siktes. Tvert imot, hvis disse flyvertinnene ikke innrømmer at dette stoffet ble transportert av dem, men trafikkpolitiet har grunnlag for å vise at disse flyvertinnene vet at dette er et stoff, men likevel med vilje transporterer det, vil de straffeforfølge straffesaker, straffeforfølge tiltalte, for ulovlig transport av narkotika, uavhengig av om tiltalte erkjenner straffskyld eller ikke.